Oj fan, jag filmar. Da har det gått 3 uker av vårt eventyr her borte i England. Det som en gang var nytt og annerledes, begynner nå å bli hverdag. Ukedagene består av vekkerklokken som ringer klokken 6.15, opp og spiser frokost, fikse og ordne løp til bussen, være på skolen klokken 9 og være der til 16.30, deretter ta bussen hjem og være hjemme i 17.30, eventuelt dra og trene hvis man er i stor form, og lekser. Men så kommer jo helgen, og da har vi klart det veldig bra til nå og ha det gøy hver helg. Da jeg kom hjem i dag etter treningssenteret, så lå denne på sengen min. Det er en pakke fra mamma og pappa! I denne pakken er det... Hva faen er det? Jeg er litt usikker på at dette er min pakke. Ullundertøy! Nå begynner vinteren å nærme seg. Da blir det kaldt her i England. Kan jeg ta med nå at vi har vært der 3 uker, men det føles ut som vi har vært der 3 måneder. Det er visse ting jeg savner hjemme. Det er blant annet vennene mine, ja, familien, noen ganger sengen min, badkar. Det å kunne lage toast, det å kunne bake. Men jeg overlever her borte. Da er det vel min tur, da. Som dere sikkert ser på videologgen min, så har det ikke blitt postet så mye siste tiden. Tingen er, det skjer mye hele tiden, og det er mye jeg gjerne skulle ha filmet for å vise dere, men det er ikke alltid det passer seg å gå rundt med et kamera. Så derfor tenkte jeg at jeg kunne vise dere noen bilder senere, som jeg har tatt med iPhone, så det er ikke så veldig bra kvalitet der. Men det er bedre enn ingenting. Well, I come one in my chest and two in my thigh.